Hei og velkommen til nok en tipsending før søndagens løp her på Sørlandets Travpark. Det er strålende sol, det blåser litt, men sveisen den trenger ikke du å bekymre deg for, Ingvar, for du har hatt. Ja, jeg prøver å holde på hatten nå. Det er et uttrykk som sier hold på hatten, og det burde jeg, må jeg gjøre nå, for det blåser litt her nå, ja. Det gjør det. Det ble klart for de som fulgte det ene forslaget i siste gang med nesten 7000 inn. Litt flaks var det med strykning på kjempen der og sånn. Ja, sånn tur skal man ha. Sånn tur har ikke jeg. Nei, sånn tur har ikke du. Men vi ser frem imot en spennende omgang, og tipsene våre de får dere nå. I den første avdelingen så prøver jeg å komme meg innom på tre hester. Jeg har litt annerledes enn en annerledes enn det Rikard har. Så jeg har spilt nummer 1 Cellas Girl i tillegg til til både nummer 4 Space B som var ute i et steiltøft selskap sist, og nummer 8 Dripling som var ute i knalltøft selskap under påskehelgen. Så disse tre står på min kupong. Cellas Girl kan bli skummel hvis Mikkelsen velger å sitte i tet og at hesten har gått fram med det løpet i kroppen. Og for de som ikke kjenner meg igjen uten hatt, så skal jeg prøve å få tatt på igjen til Rikards vurdering. Strålende. En Cellas Girl kan fort være hest her, det. Altså absolutt, jeg fikk ikke plass til den. Ta med nummer 5 Rocky Dundee som galopperte i farlig posisjon her i V75, men sist, og 6 Inchcover Level, som var opp og ned, men som var veldig bra sist. Men jeg tror Space B vinner feilfritt. V65 søndagavdeling er et Montéløp med Limerick, blant annet en hedershest med på startstreken. Ja, det har vi. Limerick kom jo tilbake etter lang pause og var bra på Forus i siste start, og hatten flyr. Den var god, ble nummer 2 da mot gode hester, og sprint er nok ikke noe minus, og med det løpet i kroppen så var jeg nære ved å banke Limerick, men jeg velger også å ta med Lumière Duny, som vi var redde på en 13-tid sist, møtte et selskap også han, så den var med, og så tar jeg selvfølgelig med Grayman, som vant løpet til Limerick sist på Forus. Jeg tror det står med disse tre hestene og kommer igjennom på det. Ja, jeg valgte å ta meg King Centaurus, også en formtopp i King Centaurus, og Madeleine der også fått et veldig godt tak på, kan få helt riktig løp her i gode rygger, men Limerick var også en alternativ banker hos meg. Ok, her går også hattene flyr. Frode Hamre, skulle gjerne sett løpet som går i kveld, torsdag, dette her spilles inn, han er ute på Jarlsberg. Har vært bra, men han er ikke helt større på beina sine. Frode Hamre var veldig positiv i uttalsene i TG1 før kveldens løp på Jarlsberg, og mente at hesten var kraftig forbedret. Jeg tror det vil holde mot et forholdsvis enkelt lag. Ja, jeg skulle gjerne ha fått sett løpet i kveld jeg også, så jeg tør ikke å banke på grunn av det, og velger å ta med nummer 2 Cheer Joy Hanover, som kommer ut etter pause. Den hesten er bra i grunnen, og hvis den er tilbake på topp, så er den, vet vi at den er rask ved start, og sjansen hans for å vinne er å svare opp den store favoritten, og det gjør at jeg tar med den. Og hvis det da blir kjøring mellom disse to, så kan Mikkelsen dukke opp som troll av eske og ta dem til slutt med Turbo C1, som er mer enn god nok hvis han er tilbake i slag. V65s fjerde avdeling, ganske sammenfallende forslag, Ingvar, men du har fått plass til 2 hester mer enn det jeg hadde råd til. Ja, jeg har fått det, så da er jeg tynnere igjen til slutt, men jeg har tatt med, i tillegg til de 4 hestene som vi begge har med, så har jeg tatt med nummer 2 Loken, som er jevn og flink, er på vei oppover i form og vinner snart løp. Og så har jeg også tatt med Tangenbris, som kommer ut etter en pause, har liksom ikke fått det helt til å stemme, men når Tjomsland og de fortsetter å prøve med den, så er det jo en grunn til det. Det er jo det de tror at de skal få den tilbake på det nivået hun var på sitt beste. Så jeg tar med disse to i tillegg til de 4 hestene som du også har med på kupongen, Rikard. V65s femte avdeling kan bli et lite nøkkeløp for oss her. Begge har 2 hester. Jeg hadde i utgangspunktet med 6 fjellryper, men måtte ta bort den av kostnadshensyn. Det kan vise seg å bli svært, svært dyrt. Endte da i stedet opp med Sjø-Odin og Steinfaks her. Holder Sjø-Odin for å være den beste hesten. Steinfaks med dokumentert fin form. Vi skal også huske det at over den halve millionen han tjente i fjor, så var 400 000 av dem i videre oppdatingsløp. Jeg tror Steinfaks er god nok til å vinne løpet. Sjø-Odin kan vinne på klassen, men kan også trenge løpet. Ja, men jeg føler at Steinfaks på slutten av sesongen viste at han var bedre enn Sjø-Odin. Sjø-Odin gikk noen løp i tet og klart fikk noen tøffe turer, men ja, hun gjorde en del løp som ga seg litt på slutten. Men klart nå kommer den ut til pause, men jeg fikk ikke plass til den.
Ja, et meget flott løp avslutter søndagens V65-omgang, og på grunn av at jeg har hatt så mye kulere krutt foran her, så må jeg faktisk gå tynt her og bruke bank til slutt. Til slutt så falt valget på nummer 6, Mocha Motion. Jeg har liksom ikke alltid hatt så stor forkjærlighet for den hesten, skal være helt ærlig, men jeg synes sprint, spor litt ut bak bilen. Den er bra fra start. Får hesten tett, så er sjansen stor for tett fra start til mål. Blir han fanget opp, så er det selvfølgelig tøffere, men jeg satser på at Frode dundrer til tett, og fra tett så skal seiersjansen være god på en rask sørlandsbane til søndag. Ja, 6 Mocha Motion. Jeg tredje rangerer hesten dette løpet her. Mener at 10 Dizzy Sandfield er den beste hesten, men det er verdt å merke seg at det er første gangen ut på et rent sprintløp. Altså hun har gått 10 ganger på 1800 meters distanse i Danmark, vunnet kun en av gangene. Men beste hesten, ja, det tror jeg det er, men fra et bakspor så velger jeg også å ha med kanskje det som er skrik i løpet nummer 2, Kristall BR, folkehesten her på Sørlandet, som gjorde et mektig løp etter galopp her sist utenfor V75-rammen. 6 Mocha Motion kan få teten, og da kan selvfølgelig tredjerangeringen sitte der og bankert Ingvar og hatten på her, men jeg velger å ta med 3 hester i bånd. Og forslagene våre, gode eller ikke, hatt eller ikke, de finner du her.